Temaet for denne konkurransen er jo at hvis man skal ta framtiden tilbake. Og du har jo sett noen generasjoner ungdom som må gå. Tror du at ungdom kan forandre framtiden? Ja, jeg tror nok, og det er faktisk et veldig viktig slagord, fordi at det har jo vært en veldig, etter 1980-årene med Thatcher og Reagan, så har jo det vært en veldig stor tro på markedsøkonomien og globaliseringsprosesser og dette, at vi mister industri til Asia og til, særlig til Kina da. Og at det er liksom uavvendelig at vi på en eller annen måte skal i Europa kunne leve av å klippe håret på hverandre. Vi har jo hatt et litt spesielt år, vi som ligger på venstre siden av politikken. Ja. Hvor går fagbevegelsen nå? Nei, det er jo et godt spørsmål. Nei, jeg tror nok at fagbevegelsens interesse, og spesielt vi som jobber i offentlig sektors interesse, ligger jo i retning av å drive politisk arbeid. Altså, vi kan ikke isolere oss bare og tenke faglig, men vi må fortsette den linjen med å også tenke politisk. Det er viktig. Nå har vi jo også vært i den plutselige situasjonen at vi har hatt en streik, som både jeg og du var med på, og som var den største streiken i offentlig sektor, og det forteller jo også det at våre egne politiske ledere i regjeringen har vel egentlig hovedskyld for den streiken. For det første ved at de liksom blandet seg inn i lønnsoppgjøret med å komme med dette anslaget på 3,75% i revidert nasjonalbudsjett, som jo tvang våre forhandlingsledere til å bryte forhandlingene når frontfagene hadde fått 4,1. Det var jo en ubehjelpelig politisk innblanding i de frie forhandlingene etter min oppfatning. Og det samme gjaldt jo i for seg bondeoppgjøret, der man hadde lagt frem en landbruksmelding som lovet gull og grønne skoger, og så kom man med 13 millioner, liksom. Det blir litt latterlig. Og det er jo ikke rart. Bøndene hadde jo vært fornøyde med 17 millioner eller noe sånt, 20 kanskje, og uten å protestere hvis ikke man hadde skrudd opp forventningene. Så det er klart det at hvis du skal forsvare frontfagmodellen, som jeg i for seg er tilhenger av, nemlig at de private konkurranseutsettende skal forhandle først for å sette rammen, slik at ikke vi i offentlig sektor ødelegger for arbeidsplassene deres. Det er en god solidaritetstanke, men det kan jo være slik at de stakkars konkurranseutsatte skal være lønnsledende, og at det er vi som skal betale regningen når det private sektor gjør dem litt for mye. Det nytter ikke, for det offentlige er jo helt avhengig av kompetanse, og kompetanse er tross alt en funksjon av lønn.